Alle mennesker, bevisst og ubevisst, går hele tiden og skanner alle. Spedbarn, allerede spedbarn, leser musklene og uttrykket i øynene og alt det som jeg snakket om, i en utrolig fart. Og så tolker de hvor trygt det er basert på det. Altså, det skjer allerede i fosterstadiet. Mors grad av trygghet, ro, evne til å komme tilbake til et rolig nervesystem, er det samme fosteret opplever. Så hvis mor er en litt stressa type, så ligger barnet og bader i en stresscocktail. Anneli Mjøen, velkommen skal du være. Tusen takk, det er veldig hyggelig å få lov å være her. Jeg har gledet meg til å snakke med deg i dag. Jeg har fulgt med på deg ganske lenge. Vi møttes egentlig på et yoga-retreat, way back when. Og så har jeg fulgt med på din fantastiske Instagram-konto, der du legger ut så mye klokt og smart, og hvor vi lærer så mye om oss selv, og om selve, og ikke minst om traumer. Du er jo yogalærer, har vært det lenge, har vært på den spirituelle reisen lenge, og nå er du altså forfatter, som sikkert kom gjennom det at du var traumeterapeut veldig lenge også, og nå kom da boken Traumefri, hvor du har lansering på onsdag, så gratulerer må jeg jo starte med å si. Tusen takk, det føles helt fantastisk. Jeg holdt boken i hånden for første gang for bare noen dager siden, så... Og du har jo skrevet på den i 7-8 år, hadde du ikke det? Jeg har skrevet på lignende prosjekter, men om litt sånn samme tematikk, og ikke klart å forløse den før jeg møtte hun redaktøren min, som har vært en kjempestøtte for meg og hjulpet meg å holde i trådene. Og jeg er en sånn type som bare skriver og skriver og skriver og skriver, så hver gang jeg setter meg ned, så bare blir boken lenger og lenger og lenger og lenger. Til slutt er den sånn 500 sider, og jeg bare... Så jeg trengte en som en makker som ja, kunne hjelpe meg å få den ferdig, rett og slett. Vi skal snakke mer om dette med å være traumefri. Det høres jo helt fantastisk ut om det er mulig. Og det er jo mange som faktisk ikke er så kjent med hva traumer er. Kanskje det er noen myter om det, noen feiloppfatninger. Samtidig så kom jo du til dette her gjennom en vei, og den er jeg nysgjerrig på. Etter hva jeg skjønte, så har du hatt en mor som har meditert mye, en stefar, og at de egentlig lærte deg mye om denne spirituelle verden. Så kan du dele litt om hvordan du kom inn på dette sporet her? Ja, siden dette er wisdom from north. det skjedde jo veldig mye før dette. Apropos traumer, men da jeg kanskje var sånn 10-11, så begynte moren min å meditere. Det var ikke så mye den gangen. Så hun havnet på noen kurs, og jeg tror det var på en måte første gangen hun forsto at det var en slags vei ut da, av hvordan hun hadde det. For tilgi meg, mamma, hvis du noen gang ser på dette. og begynte å meditere, og det forandret på en måte relasjonen vår. Når det er sagt, så har hun også hjulpet meg med ting, altså sånn hun plukket opp sikkert litt her og der, og kunne liksom, når jeg tenker tilbake, så lærte hun meg ganske mye om å egentlig regulere nervesystemet mitt. Det med meditasjon ble ikke kjempestort for meg før vi flyttet da jeg var 12 år, og da flyttet vi til et hus hvor de laget et eget meditasjonsrom, faktisk. Og så observerer jeg da moren min gå inn i det rommet, og liksom ser annerledes ut, hvis du skjønner, som en type. Og så er hun der inne, vet ikke hva hun driver med, kommer ut, og så er hun nesten en annen person. Fordi jeg alltid kunnet... Jeg tror alle kan det, men jeg tror at jo mer man på en måte følger med på nervesystemet i andre mennesker, jo bedre blir man også til å lese, særlig når man... Ja, det er mye å si om det, men uansett. Jeg leser mennesker, jeg har alltid gjort det når jeg var barn også. Moren min pleide å spørre meg sånn, hva synes du om den personen? Og, ja, hva mener du om? For jeg så ting. Jeg ble veldig nysgjerrig på hva som foregikk inn i det rommet.
Og så husker jeg ikke helt hvordan dette kom til, men jeg hadde veldig mye uro, jeg hadde veldig problemer med å konsentrere meg på skolen. Kanskje det hadde hett ADHD eller ADD eller et eller annet sånt, hvis det hadde funnits på den tiden. Aner ikke. Fordi nå får man jo diagnose for det jeg tenker på mer som traumestress, bare så det jeg har sagt. Uten at det er enten eller. Dette er også en stor samtale. Men på et eller annet vis så ble det avtalt at jeg skulle prøve å sitte der etter skolen. Med intensjonen om å klare å finne noe form for indre ro og få til ikke sant, lekser eller hvile eller klare å være på skolen. Så det gjorde jeg. Jeg synes moren min var veldig smart, for de første øvelsene hun ga meg var veldig riktig, tenker jeg selv i dag. Så jeg lærte praktiske, enkle metoder for å konsentrere meg mer, som også var veldig beroligende. Så jeg sovnet jo selvfølgelig de første 18 gangene. Men så etter hvert så ble jeg i stand til å sitte og gjøre disse øvelsene lenger og lenger, og så kom veien på en måte videre inn i mer meditasjon og øvelser. Hva fant du inni din indre verden? Det er så gøy at du sier det akkurat sånn, for akkurat det skriver jeg om i boken, at helt innledningsvis, at det jeg fant, det var noe inni meg selv som var uberørt av traumene. Jeg fant en slags essens inni meg selv som jeg kunne hvile i. Ja, fordi at du mener at du har hatt en traumatisk oppvekst, eller kanskje vi alle har det? Boken min, Traumefri, den baserer seg litt på å utvide forståelsen av hva traumer er. Jeg har en såkalt utviklingstraumescore, som jeg bare har kalt det for å lage noe, en titel. Men der jeg prøver å virkelig nyansere hvor utrolig mange ting som kan være traumatiserende, og som kan føre til at vi blir litt utrygge. Og det tar vi med oss ut i verden, hvordan sansene våre tolker og responderer på omgivelsene. Alt fra det vi har rundt oss, til mennesker vi møter, og så videre, blir tolket gjennom det her, da. Så hvis man har et veldig trygt nervesystem, veldig mye tillit, man går ut i verden og er sånn «Åh, wow!» liksom, wow. Nydelig vær, og se på de trærne, og her er det fint, og føler seg nesten mer som en sånn skaper av noe, sånn som jeg kanskje av og til har det i dag. At jeg skaper på den måten at jeg går ut, og så kan jeg møte blikket til andre mennesker, og så ser jeg veldig fort, dette er noe jeg har trent meg, men jeg ser at de skanner meg, og så slapper de av. Fordi de leser noe i mitt ansikt som gjør at de... Dette skjer jo på sånne nanosekunder omtrent, ikke sant? Gjør vi alle det? Ja, alle gjør det. Mm. Så det skjer veldig, veldig mye nevrologisk i pannen, i øyneområdet, muskulært, ved nesevingene og munnen. Så alle mennesker, bevisst og ubevisst, går hele tiden og skanner alle. Så hvis man har et uttrykt nervesystem, som jeg må få lov å si, det skal veldig lite til. Veldig, veldig lite. Det er nok at du bare mikrostresser gjennom dagen, så er nervesystemet ditt wired for stress, og da ser du andre ting, tolker andre ting, leser alt gjennom det da aktiverte nervesystemet. Så det kan du gjøre selv om du ikke har tidlig traumestress. Men de fleste har det. De aller, aller, aller langt fleste. Jeg vet at det helt garantert er noen som ikke har det, men det finnes foreldre som har vært helt regulerte, som har klart å ta barna inn til seg og regulere nervesystemet deres med sitt eget relativt regulerte nervesystem, og virkelig har vært der og forklart og utforsket og vært nysgjerrig og vært med å liksom forme dette barnet frem til en trygg, sunn voksen. Det er faktisk en ganske kompleks prosess. Men de langt fleste har ikke hatt det. Ikke sant? Det er så vanlig at jeg blir helt matt. De fleste kommer til meg og sier sånn, jeg har hatt en fin oppvekst. Og jeg gjør ikke narr av noen også, det er ikke meningen å lage en stemme, men det er mer sånn,
Det den første, første de ofte sier at jeg hadde en helt grei oppvekst, altså. Og hver gang så tenker jeg sånn, ja, her var jeg brett opp armene. Og så tar det jo veldig kort tid å avklare at det har vært, det betyr tak over hodet, mat på bordet, foreldre som i en eller annen grad har vært der, men de har fremdeles sittet alene på rommet, ikke sant? De har hatt uregulerte voksne som har blitt sinte eller irriterte når de selv har vist sinne. De har kanskje ikke fått den trøsten de trengte i rett øyeblikk, og så videre, og så videre. Så, veldig vanlig. Jeg trodde jo ikke at jeg hadde hatt noen traumer da jeg var 30 år og startet med Wisdom from North. Et av mine første intervjuer var med en traumaterapeut, hun var dansk, og så delte jeg litt om ting jeg slet med, og så spurte hun hva skjedde i din barndom. Og så sa jeg, nei, nei, du trenger ikke å gå der, jeg har jo hatt en perfekt barndom og var barnestjern, og nei, jeg hadde jo bedre enn noen. Nei, nei, men fortell mer om barndommen. Nei, nei, du trenger ikke å gå der. Altså, jeg har hatt en perfekt barndom. Jeg ble jo nesten irritert, ikke sant? Og fordi at jeg tenkte at jeg ville forsvare mine foreldre, og jeg føler jo at jeg har hatt en flott barndom, men jeg skjønte ikke det subtile hun snakket om. Jeg forsto ikke for eksempel at det kunne vært tøft for nervesystemet til en 7-åring å stå på scenen og ha et krav, og være livredd for å miste stemmen for eksempel, og jeg har jo hatt masse problemer med stemmen min hele livet. Fordi jeg mistet stemmen så mye, og måtte jo stå på scenen. Så, så jeg skjønner hva du mener. Og mitt spørsmål til deg er også, altså, handler det kun om foreldrene, eller de, du, de som oppdro deg, eller kan det være at du mistet bamsen din, eller i mitt tilfelle, jeg sto på scenen som 7-åring, og det var for tøft for nervesystemet for et lite barn, for eksempel da. Først og fremst har jeg lyst til å si at det er først i dette øyeblikket det gikk opp for meg at du er Jannicke, den barnestjernen. Jeg fikk litt sjokk, for jeg husker jo det. Og nå ble jeg helt sånn, var det deg? Jeg var jo skikkelig fan. Og da fikk jeg helt sånn gåsehud, jeg bare, så jeg satt litt sånn. Så hvis noen så det, så var det derfor. Oh my goodness. Ja, så gøy. Ja, så nå kan du analysere meg. Neida. Men du er inne på noe veldig, veldig viktig, fordi absolutt ikke. Når jeg veldig ofte i boken refererer til enten foreldre eller omsorgspersoner, så er det fordi at selvfølgelig traumer er så relativt, det er så enormt stort felt, så det betyr at hvis du da hadde den situasjonen, som jeg synes høres ekstremt krevende ut, jeg er livredd for å stå på scenen, så, og liker det også selvfølgelig. Vi er mange som både liker å kommunisere og holde foredrag og gjøre ting, ikke sant? Men som kjenner veldig på den prestasjonsangsten, for eksempel. Prestasjonsangst kommer veldig ofte enda mer frem hvis man ikke har vært helt trygg igjen. Og det er så mange ting som kan gjøre en litt utrygg. Som du sier at hvis, det er klart, hvis du hadde hatt ikke sant? Det kan være sånne ting som hvis du hadde hatt et kjempeteam rundt deg som ga deg helt sånn særskilt pleie og virkelig var liksom rammet deg inn sånn at du kunne nesten bare komme inn og ikke sant? At det var mange nok som på en eller annen måte kunne fjerne det stress og det presset fra deg, så hadde det jo vært mye mindre belastning igjen, ikke sant? Så hvor mye støtte man får i vanskelige situasjoner er veldig ofte det som avgjør om det blir en vedvarende spenning som ikke går ut, eller om det er, oi, nå var det litt spennende og litt spent, og nå slapp det igjen. Så da blir det ikke et traume. Men når man er i en konstant aktivering, trigger, ikke sant? Kravene er for store i forhold til alder, sånn som du, ikke sant? Forteller, klart det blir et traume. Og hvis det var prestasjonsangst i tillegg, ting du var redd for. Jeg bare ser for meg at hvis du hadde hatt noen som hele tiden snakket til deg, sånn var det jo ikke før, ikke sant? Men hvis noen hele tiden sa sånn, som jeg ville sagt da, hvis du var mitt barn,
dette trenger du ikke å gjøre, dette skal du bare gjøre hvis du synes det kjempegøy, og hvis det skjer så går det også fint, da kan vi gjøre sånn og sånn, eller jeg her hvis du vil og sånn, og da kan vi, jeg ville på en måte sørget for at det var minst mulig prestasjonsangst, da, eller minst mulig sånn press på deg, ikke sant? Mm. Hvis jeg det hele tatt hadde tillatt det, for jeg er litt sånn som, jeg har tvunget barna mine til å vente med ting de vil, fordi at jeg mener at de blir utbrent hvis det skjer for tidlig. Mm. La oss dykke litt dypere i traumer. Hva er misoppfatninger med traumer, og hva er et traume? Oi, skal vi se. Kan jeg begynne med hva er et traume først? Et traume er når det blir en vedvarende spenning i nervesystemet, for eksempel etter en opplevelse eller en situasjon. Det skjer ting med oss alle, ikke sant? Men hvis man, som jeg sa i stad, har sterke, trygge, regulerende støttespillere, voksenpersoner, som kan sørge for at det stresset blir løst ut etterpå, og nervesystemet faller til ro igjen, så blir det ikke et traume. Vi kan gå gjennom ganske store ting, dødsfall og skilsmisser og mange ting, mm-hmm. uten at det må være traumatiserende, faktisk. Mm. Mm. Men fordi vi mangler kunnskap om det, veldig mange snakker jo ikke ordentlig med barn. De behandler barn som små, uferdige voksne. Sånn ser ikke jeg barn. Jeg ser barn som fullkomne hele tiden. De tar ting veldig på alvor, de føler seg helt ferdige, de bare kan andre ting enn oss på en måte, og så har de selvfølgelig noe som de ikke forstår. Men det betyr jo at vi må behandle de som fullverdige individer, og gå i dialog, og utforske, og spørre, og være nysgjerrige, og finne ut hva er det barnet trenger for å gå inn i en release, ikke sant, av nervesystemet, eller at barnet skal få en forståelse som gjør det tryggere, eller så lenge vi er der og er i dialog og er hele tiden sammen med for eksempel et barn, da, hvis det er det vi snakker om, og det her gjelder jo voksne også, så blir nervesystemet trygt nok til å løse ut bieffekten av den opplevelsen. Altså, så kroppen, er det kroppen som må forløse ting? Hvis ikke så setter det seg fast i kroppen, ja. Mm. Så min drøm er jo at vi slutter å spørre om det er psykisk eller fysisk. Det er kun én ting. Det eksisterer ikke noe psykisk belastning som ikke samtidig skjer i kroppen, og det skjer ikke noe, altså selvfølgelig, det skjer aller først i nervesystemet, litt sånn som jeg startet med å si, at vi, ikke sant, hvis vi erfarer noe vanskelig, en vanskelig situasjon som ikke blir forløst, da, så vil vi neste gang se ut på verden med det. Vi har erfart det avtrykket i oss. Hvis vi har opplevd noe utrygghet, da, for eksempel i oppveksten. Kan du gi et eksempel? Ja, det er bedre. Utrygg, altså typ eksempel i barndommen, for eksempel, og hvordan dette blir. Mm. Ja. La oss si at du har en voksen person, en mor eller far, som du har et det som er veldig, jeg er veldig opptatt av dette med ansiktet, som jeg snakket litt grann om, at spedbarn, allerede spedbarn, leser musklene og uttrykket i øynene og alt det som jeg snakket om i en utrolig fart. Det er sånn tonnevis med bilder og informasjon i sekundene, og så tolker de hvor trygt det er basert på det. Så allerede, altså det skjer jo egentlig før, da er jeg jo, ikke sant, altså det skjer allerede i fosterstadiet, det særlig, ikke sant, mors grad av trygghet, ro, evne til å komme tilbake til et rolig nervesystem, er det samme fosteret opplever. Så hvis mor er en litt stressa type, så ligger barnet og bader i en stresscocktail. Og hvis mor ikke er god til å regulere tilbake til trygg, ja, da blir det på en måte den virkeligheten som barnet lever i, og da kommer det ut trygget mm. med den erfaringen. Det starter allerede der.
Yes, og det så vanskelig for folk å forstå, ikke sant? Fordi at alt det som hører med, det jo på en måte noe av det jeg faktisk har spesialisert meg på, fordi vi skjønner ikke det som skjer før vi husker. Så vi forholder oss ofte til det som skjer etterpå. Men hvis jeg spør for eksempel sånn, hvordan tror du moren din hadde det under svangerskapet? Hvis hun var på ferie og var kjempetrygg og hadde en sunn og god og varm relasjon, ikke sant? Hva er fars rolle? Far, han skal være rundt mor, både under svangerskapet og selvfølgelig de første leveårene til barnet, så skal far på en måte ligge rundt og støtte mor, så mor kan slappe av å være med barnet. Så kan man jo nesten si at sånn som Gabor Maté sier, da, at vi lever i et traumatiserende samfunn. Vet at det høres litt gammeldags ut, og jeg er ikke noe sånn super sånn 'Å, kvinner må slutte å jobbe og bare være hjemme med barn', men hvis det er gøy, inspirerende, man får den kabalen til å gå opp, så er det fint. Hvis ikke, så er det også tryggende. Ikke sant? Og så gjør det noe med barna også. Så det er ganske komplekst. Men hvis man da har et litt trygget nervesystem, så reagerer vi annerledes på de nye episodene som kommer, hvis du skjønner. Så det avtrykket vi har, hvorvidt kroppen liksom klarer å komme tilbake til ro, hvordan vi responderer, hvordan vi ser, hvordan vi oppfatter, det er noe som jeg kaller nevrosepsjon, eller det heter det, og det er hvordan vi går ut i verden og ser ting. Når jeg var traumatisert, trigget, aktivert og gikk ut i verden, så jeg helt andre ting, selv om det er den samme veien jeg går nå, hvis du skjønner. Jeg så mørke sidegater, skumle personer. Nervesystemet mitt lette etter en bekreftelse på den indre tilstanden jeg hadde. Mens nå ser jeg helt andre ting. Nå ser jeg trær og himmel og hyggelige ansikt, ikke sant? Det er jo ofte noe jeg skaper, men jeg Det er ikke sånn at jeg går og passer på at alle er trygge rundt meg, men jeg tror jeg gjør det helt automatisk. Det er jo jobben min også. At jeg sørger for å hele tiden ha et avslappet og åpent ansikt i møte med verden, gjør at folk blir trygge på meg. Og da får jeg andre signaler tilbake. Ikke sant? Sånn at jeg øker jo hele tiden en sånn positiv spiral, i motsetning til hvis jeg går og er litt sånn Ikke sant? Og liksom har noen andre, eller er veldig sånn Ja, men bare se deg rundt. Det er så mange bekymrede ansikt. Det er så mange med Ikke sant? Som trigger seg selv ved å tre mer inn i den Altså, det skjer jo bare, men jeg snakker om et bevissthetsnivå her, ikke sant? At vi kan faktisk hacke det ved å endre og jobbe med hvordan vi bruker ansiktsmusklene våre. Lære oss å slappe av i ansiktsmusklene, for eksempel. Lære oss å bruke øynene på en annen måte. Jeg hadde en klient som nylig sa til meg at hun plutselig forsto hvor utrolig trigget hun hadde betraktet verden hele livet. Ikke sant? At hun hadde Og det er en veldig spennende klient som jeg har jobbet med over lang tid, fordi vi har jobbet så mye med de tidlige traumene, og hun har vært så uttrykksfull. Jeg jobber jo mye med noe som man kunne kalt somatisk utforskning, eller somatic experiencing, som er at kroppen får lov å løse ut traume. Det er en som heter Peter Levine som har grunnlagt den metoden, og han som da har utviklet NARM, som er min metode, han var lærer på SA-utdannelsen. Så alt dette er på en måte bakt inn. Jeg tror mange av oss som jobber med traumer, tar inn flere og flere metoder og flere helhetlige måter å forstå ting på, da. Men hun kjenner på noe spenning, og så går vi inn og utforsker den spenningen, og så kommer den veldig sånn fysisk til uttrykk i henne. Altså liksom ikke sant, det skjer noe rundt munnen, og det jeg gjør da, når vi sitter sammen, er at jeg Ja, hva Ikke sant? Altså jeg speiler det veldig. Jeg sier sånn Ja, men vær så snill Ikke sant? Ok. Ja, så la det skje, og så Eller Nå er det noe uro i beina, hva er det beina vil? Altså, jeg vil virkelig at
de skal få lov å uttrykke det de måtte lukke ned den gangen. Mm. Fordi vi kan altså sitte med den fysiske spenningen og den uroen i kroppen fra noe vi erfarte når vi var 2 år. Den sitter i kroppen vår nå, fordi den har aldri blitt løst ut. Så vi må bringe den skånsomt tilbake til selve episoden, hvis du skjønner, selv om vi ikke husker det. Men man får kontakt med det, og så må vi utløse det, løse det ut med bevegelse, med lyder. Mm. Ja. Så hun, og det som er så spennende er at det kan se ganske voldsomt ut når vi holder på, og når hun løser det ut, ofte så vet hun ikke hva som har skjedd mens hun holder på, men jo dypere da, eller jo mer kroppen får lov å løse ut det gjeldende traume som har dukket opp, jo nærmere kommer hun sin egen hukommelse, så nesten alltid på slutten av det, så sier hun, nå vet jeg hva det er, for da, først da kommer bildene tilbake. Mm. Så husker hun at det kanskje var faren som holdt henne fast når han skulle gre håret hennes, mm. og lugget henne, og, hun, og han ble sintere og sintere, og, med, ikke sant? Og hun ble reddere og reddere, hun var kanskje 6 år eller 4 år. Så det er på en måte vanskelig for oss å forstå hvor lite som skal til før det setter seg kroppslig spenning og sår og uro mm. i oss. Det, ikke sant? Det er jo nesten sjokkerende at en såkalt liten ting kan sitte i kroppen 40 år senere. Men det er vel derfor det er så mange som sliter i parforhold. Og skiller seg, fordi at det er 2 personer som kommer sammen med en haug av traumer, og så kommer man så tett, man skal bo oppå hverandre, trygge hverandre stadig. Yes! Og jeg ler litt av det, eller jeg pleier å tulle litt med det, fordi at jeg er veldig opptatt av det jeg kaller yngre deler. Disse, for eksempel den 6-åringen som satt og hadde den opplevelsen, den første maskuline opplevelsen er far, ikke sant? Og så blir far bare sint og irritert og trigget av den minste lille ting, kanskje, ikke sant? Det som da setter seg fast i nervesystemet er jo da jeg må hele tiden følge med, for eksempel på maskuline rollefigurer, eller partneren min, hvis det er en kvinne da, som er sammen med en mann, så vil når dette er uforløst, så vil hvert minste lille tegn på irritasjon, for eksempel, bli tolket kanskje som farlig. Mm. Og hva gjør man da? Jo, sånn og sånn og sånn. Så da kan vi si at i den situasjonen så kommer for eksempel den 6-åringen opp mm. med denne erfaringen som den 6-åringen hadde, av å bli både tvunget, holdt, ikke sant, og sinne og all den frykten som kom opp da. Det kan være sånn, han kommer hjem fra jobb og står og hakker opp grønnsaker og er litt sliten og litt stresset og litt småsur for et eller annet som skjedde på jobben. Hun får bare full fyr med, ikke sant? Så leser da hennes sanseapparat og nervesystem dette som uttrykt. Hva gjør man? Da er hun kanskje i kontakt med den 6-åringen, hvis den har tatt over hele nervesystemet hennes, for det er veldig vanlig. Så kan det hende at han er i en eller annen trigger, ikke sant? Så jeg pleier å tulle litt og si at ja, når man er i et parforhold, så er det ganske crowded. Da er det en cocktail. En cocktail av yngre deler i den andre. Og det som vi kunne håpet er voksenpersonen, ikke sant? Som man er jo er den man har lyst til å forholde seg til, og mange yngre deler i oss, meg for eksempel da, og min voksen, det som jeg kaller autentisk voksen da, i boken. Mm. Det var kanskje det vanskeligste kapitlet å skrive, for det er ganske utfordrende å forklare dette med yngre deler, og hvordan de hopper opp og tar over 10%, 40%, 90%, eller kanskje til og med 100%. Mm. Hvis det er noen der ute som har kranglet med noen gang, spør deg selv hvor voksen du følte deg da, i det øyeblikket, ikke sant? Da kan man plutselig kjenne at, åh, nå ble jeg 4 år, nå ble jeg 7 år, nå følte jeg meg skikkelig barnslig, ikke sant? Altså, da
har de tatt helt over. Mm. Ikke sant? Så hvis vi enten undertrykker sinnet vårt, eller utagerer sinnet vårt, så er det nesten alltid en barnedel, en yngre del, som har hijacket hele nervesystemet vårt. Mm. Og stort sett så er vi jo ikke bevisst på det, fordi det er vel dette det arbeidet handler om, å bli bevisst hele veien, at oi, hva skjer i meg nå? Og når begge da er bevisst, så kan man jo jobbe med det, men det er kanskje vanskelig hvis bare den ene parten er bevisst og ikke den andre. Det er det. Jeg pleier å si at det er den som er mest bevisst, som har det største ansvaret. Mm. Og det kan selvfølgelig føles litt kjedelig, men det er noe med at hvis man har gjort litt av den jobben, så har man også mer ressurser. Da må man nesten velge om man skal forsøke å lære bort og fasilitere og støtte den andre til å gjøre noe på en annen måte. Eller gå en annen vei. Mm. Rett og slett. Myter om traumer. Mm. Jeg er ikke så glad i sånne ordtak. Sånn, det som ikke dreper deg, gjør deg sterkere. La, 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 la. Man blir ikke alltid sterkere av traumer, faktisk. Jeg har jo alltid lurt litt på hvordan hadde jeg vært hvis jeg ikke hadde hatt alle de traumene og hadde måttet. Ja, jeg er veldig opptatt av ressursene som kommer ut av det, men la oss også være enige om at av og til er det dritt. Mm. Ta mye tid. Mm. Jeg vil gjerne anerkjenne deg og deg og deg og alle dere som har måttet, ikke sant, kanskje stått i ting mye alene, har måttet jobbe masse med seg selv, fordi det er også viktig å anerkjenne og validere, ikke minst, at det er litt dritt, og det er lov å si. Mm. Og alle disse andre ordtakene, at man skal for eksempel ondt skal ondt fordrive, og man skal presse gjennom, og altså, det er så mye sånn, det er så mye sånn man up og undertrykkelsesmekanismer, og jeg er veldig opptatt av det skånsomme og det myke, og at man ikke trenger så mye trykk. Nå fikk jeg plutselig lyst til å bruke en helt annen metafor i forhold til det med å behandle kroppen, men som er i overført betydning i forhold til traumer og det som jeg er opptatt av, at vi skal på en måte være milde i det, og validerende, anerkjennende. For eksempel, i dag underviste jeg en liten sånn yoga-terapi-time i dag, før jeg kom, og da snakket jeg ganske mye om hvorfor kan man bli verre av å få massasje hvis man har mye spenning, triggere, traumer i kroppen? Det er ikke bare sånn at man kan legge seg ned på en massasjebenk. Jeg tror alle som har mye spenning, mye triggere, mye stress, har kanskje erfart at de noen ganger faktisk blir verre. Mm. Og det er fordi at hvis ikke nervesystemet først har blitt roligere og tryggere, så er det litt som å tøye på muskulatur som bare er spent og holdt. Det du gjør da er at du tøyer, og så irriterer du festene i stedet, ikke sant? Fordi at du får ikke den gode, plastiske, myke inngangen. Så hvis man for eksempel begynner å massere nakken, kan hende jeg får noen irriterte fysikalske behandlere her nå, men jeg mener bare at det beste vi kan gjøre er å sørge for at vagusnerven for eksempel er aktivert først, at den virker, at klienten virkelig er trygg før man begynner å intervenere på en mer sånn fysisk måte. Da. Veldig ofte så trenger man bare berøring, liksom, ikke sant, det nærværet for eksempel, det å bare bli holdt, og at det mer smelter inn. Og sånn ser jeg det med både traumebehandling og det er ikke sånn at vi skal kose og puse med alt og alle, men det er faktisk helt ok å virkelig anerkjenne det her, mm. og validere folk for at de har opplevd mye og står i mye, og ofte kan ha vært fryktelig mye alene med ting. Og så kommer det en hel verden der ute og sier, ja, du må gjøre alt selv, og du må gjøre jobben selv, og du må elske deg selv, og du må tåle å være alene, og du må, det er du som må gjøre hele jobben, og
Ja, på en måte det sant. Men jeg har også lyst til å slå et slag for community, og at vi skal støtte hverandre og hjelpe hverandre, og faktisk, det så veldig greit å be om hjelp. Du har jo gått gjennom din egen prosess og forløst masse, og vi snakket jo litt før her i dag om at du har forløst såpass mye at du kjenner ikke på de samme traumene i det hele tatt, og det står jo litt i samsvar med titlen på boken som heter Traumefri. Og jeg tenker, det mulig? Og jeg føler absolutt ikke at jeg der. Jeg har jobbet masse med mine traumer, gått i terapi, gjort masse spirituelt arbeid og kommet et langt stykke. Samtidig så kan jeg merke at jeg har triggere som kommer ut av det blå, eller rett og slett at jeg får en sinnsstemning som blir veldig tung, og at jeg skjønner at dette handler om noe som jeg som ligger for dypt, da, som jeg ikke vet helt hva Og så tenker jeg, guri malla, så lang tid dette her tar. Jeg skulle gjerne bli traumefri, men det egentlig mulig? Ja, spørsmål, det også. Ja, det en litt perky titel. Det sant, den det. Men det jo viktig å ha en god titel. Det vet jeg alt om på YouTube thumbnails. Yes. Men det også fordi at dette en arbeidsbok i veldig stor grad. Det selvfølgelig at jeg prøver å dele denne kunnskapen på en mild og varm og støttende og god måte, på en ikke triggende og retraumatiserende måte. Men jeg har gjort noe som jeg synes det har ikke vært lett å gjøre det, men jeg har virkelig, jeg har tenkt sånn at denne boken mitt bidrag til det store vanskelige, altså vi kan jo diskutere det vi og det brev, om det har blitt mer psykisk uhelse. Jeg har lyst til å si nei. Fordi hvis vi bare går to generasjoner tilbake, så var det helt krise. Barn gikk for lut og kaldt vann, eller de var bare arbeidshjelp, eller det masse generasjonelle traumer som vi alle kjenner på nedover i historien, ikke sant? Som fryktelig mye jo bare nedarvet. Men nå snakker vi om det. Nå vet vi om det. Nå kan vi adressere det, og nå finner vi bedre og bedre metoder hele tiden. Jeg deler jo fordi at jeg sitter jo hele dagen og jobber med dette og fasiliterer den prosessen, og mener at det så gode metoder at jeg må dele. NARM var et kjempesjokk for meg, nevroaffektiv relasjonell terapi, for du sa jo dette med relasjoner, men det også forståelsen av hva som skjer i nervesystemet og bygget på det. Det en forståelse av hvordan vi må behandle traumer forskjellig faktisk. Vi kan ikke jobbe likt med traumer som oppstår senere og traumer som oppstår innen det første leveåret for eksempel. Jo tidligere traumene oppstod, jo mer må vi gå via kroppen. Og det vanskelig å be en person som har veldig tidlig traumer om å kjenne etter i kroppen, fordi at ofte den første responsen at man går opp i hodet, og så stenger man av fra å sanse. Og fra det traumarbeidet jeg gjør i terapirommet, så merker jeg at det skal ekstremt lite til før den lukker ned. Ikke sant? Jeg ser at de trigget, og så spør jeg, hva legger du merke til nå? Og så sier de, ingenting. Nøytral. Bra. Men jeg ser at det ikke tilfelle. Og det her bare fordi at i det øyeblikket man bitte litt grann aktivert, det skal veldig lite til, så lukker man ned fra å kjenne i kroppen. Så man tror at det rolig, men det det ikke. Så da må jeg lede de inn kroppslig og kjenne, ikke sant? Og så kommer det plutselig følelser og kontakt, og det kan ta litt tid. Så det en metode, at vi nødt til å somatisk utforske i detaljer. Og da mener jeg ikke å sitte og kjenne på det vanskelige, jeg mener å trekke det som skjer nå, når vi snakker om noe vanskelig. Ikke sant? Du snakker om en episode på jobben, eller noe som skjedde med partneren, eller et eller annet, ikke sant? Og mens du snakker om det, så da gjenopplever du det, for du ser den filmen, ikke sant? Du gjenopplever det. Så da gjenopplever du også den spenningen og det vanskelige som skjedde mens du forteller om det. Og da skjer det noe i kroppen din. Folk kan prate og prate og prate om de vanskeligste ting, så lenge de slipper å kjenne etter på hva som skjer. Ja. Men det behandler ikke traumer. Nei. Så sa jo du, jeg har jobbet masse åndelig, jeg har jobbet masse med meg selv på mange forskjellige måter, gått i terapi, alt mulig rart.
Det første jeg har lyst til å si, at det ikke meningen at vi skal bli... Det ikke noen endestasjon. Mm. Utvikling for livet. Jeg jobber med meg selv hver eneste dag på 100 forskjellige måter, og komfortabel med det. Så hvis jeg skal si at det et mål å bli traumefri, det definerer jeg i begynnelsen av boken, så det ikke sånn, å, jeg kjenner aldri på noe lenger, jeg blir aldri trigget av noen, jeg kan gå inn i hvilken som helst situasjon, det skjer ingenting med meg. Sånn, nei. Men det mer sånn, hvis jeg ser noe i partneren min, som et eksempel da, som jeg har delt før, bra eksempel, for det skjer hele tiden, ikke sant? Det skjer noe med mannen min, og så leser nervesystemet mitt det som kanskje en slags avvisning, eller hvorfor han litt sånn lukket ned nå, eller hvorfor kroppsspråket hans litt sånn og sånn, har det noe med meg å gjøre? Før ville jeg gått rett inn i en sånn, blitt litt sånn, ikke sant? Laget meg en historie da. Mm. Nå føler jeg meg avvist. Hva skal jeg gjøre nå? La oss si at han går i en yngre del, på en måte. En eller annen sånn respons. Hva gjør det med meg? Etter en liten stund, så blir jo jeg alene. For jeg jo plutselig den eneste voksne, fordi han jo en yngre del. Mm. Og da blir jo fort jeg i en yngre del. For jeg føler meg plutselig ensom, og det gjorde jeg jo i barndommen også. Det jo ikke sant, bare et eksempel. Mm. Og det går så fort. At vi kan, i stedet før, så ville jeg kanskje sagt sånn, hva det med deg nå? Du virker litt irritert, eller ikke sant? Mens det jeg gjør nå, at jeg sørger for mer informasjon. Og det traumefri. Jeg kan si sånn, nå får jeg en fornemmelse av at du, nå kan jeg tolke, nå kan min yngre del begynne å reagere fordi at jeg plutselig kjenner på litt sånn uro i magen, jeg føler meg litt avvist i måten du beholder, ikke sant, i stedet for at partneren min sånn, hei, elskling, åpen og varm, litt kantet i bevegelsen, du vet, skal ikke så mye til. Nei. Og så det i gang. Mm. Så nå sørger jeg for informasjon før jeg reagerer. Det en veldig bra definisjon på traumefri. Og så det jo helt ideelt at jeg har en partner som har lært dette her nå, så han tar det som en invitasjon til å utforske i seg selv. Mm. Så da begynner vi, han tar ansvar for seg, og jeg tar ansvar for meg. Og så har vi plutselig en sånn, sånn vekstpotensiale i stedet for begynnelsen på en krangel. Mm. Det ikke så mye som skal til, faktisk. Hvor lang tid følte du det tok før du kjente at nå har jeg det godt i livet, altså nå jeg der hvor jeg... Ja, jeg føler meg traumefri da i gåsøgne. Nå får jeg alltid så lyst til, når jeg får det spørsmålet, så får jeg lyst til å si, det så mange som... Når jeg begynner, de begynner i terapi, så sier de sånn, ja, jeg vet at det vanskelig å svare på det, men hvor lang tid tror du dette kommer til å ta? Og da får jeg så lyst til å si sånn, resten av livet. Nei, det umulig å svare på. Jeg kan selvfølgelig svare på... Jeg har jo hatt en veldig broket vei, for jeg har gjort mye rart selv, fordi jeg hadde traumer. Så min vei har virkelig ikke vært strømlinjeformet på noen måte. Fordi du forsøkte alt mulig rart? Jeg begynte i terapi når jeg var... Altså, jeg gjorde ting før det også. Jeg hadde en mor som kanskje ble mer og mer... altså, hun tok meg med på ting, da. Jeg hater det ordet alternativ. Spirituell åndelig er bedre å si. Så hun tok meg med til astrolog, terapeuter, behandlingsgreier, jeg fikk fysisk behandling, jeg har fått mye forskjellig opp igjennom. Så ble jeg deprimert når jeg var 17, og det er litt vanskelig å si dette her på en måte, men jeg mener at man ikke bare skal meditere, for eksempel. Jeg mener at man, altså det åndelige arbeidet må gå hånd i hånd med terapeutisk arbeid, så lenge man har utviklingstraumer. Så jeg mener at jeg ble deprimert fordi at jeg åpnet for mye for fort på en måte. Jeg var ubearbeidet, men jeg gikk all in i meditasjon. Mm.
Du var ikke helt grounded, eller, altså jordet? Jeg var veldig lite jordet. Ekstremt. Jeg var helt, altså sånn jeg ser det nå. Jeg idealiserte veldig mye. Det gjorde jeg også i 20-årene. Jeg var veldig opptatt av å gå mot lyset, og alt skulle være så positivt og fint. Kjempeidealiserende og sånn, å nei, det mørkt, å nei, å, sånn, og det skal jeg ikke inn i, og det gjorde jo egentlig bare at jeg ikke ble kjent med mitt eget mørke, ikke sant, og alt det vonde og det vanskelige. Altså skyggearbeidet, det var ikke en del av ditt felt da? Nei, det var ikke det, og det hadde jo noe med graden, jeg hadde mye i kofferten. Så jeg var jo helt desperat. Og samtidig så tiltrakk jeg meg jo stadig vekk mennesker som virkelig presenterte meg for skyggene mine, og oppsøkte det også, så du vet, det er ofte veldig dobbelt. Så jeg hang jo med folk som på en måte også på en måte trigget meg, og jeg drakk masse alkohol i 20-årene, gjorde masse, ikke sånn masse destruktive ting, men ikke sant, drakk for mye, og blablabla. Så helt i begynnelsen av 20-årene så var jeg kanskje på mitt absolutte lavpunkt, vil jeg si, som ung voksen da. Og begynte da hos en psykolog, som var et veldig viktig arbeid på en måte, men som også retraumatiserte meg veldig, veldig mye, fordi han, god som han var på mange måter, hadde ingen kunnskap om retraumatisering, eller hvordan man lukker og hvordan man forvalter. Så jeg ble skikkelig mye verre etter hver terapisesjon, og var liksom bare helt ødelagt. Gruet meg som en hest i hver time, og var liksom dårlig i dagesvis. Var bare... ja. Så det var 5 år med masse retraumatisering, veldig mye unødvendig. Og så byttet jeg psykolog, som gjorde det litt mer skånsomt. Men ikke sant, veien har vært lang da. Så det er vanskelig å svare på. For meg har det tatt kjempelang tid, men så er det så dumt å sammenligne seg med meg, fordi jeg hadde mye i sekken. Jo, men det er noe med det at nå har du tyngde da, til å gjøre det du gjør i dag, og kan også si at det trenger kanskje ikke å ta så lang tid, fordi du kan hoppe over noen steg og kanskje ikke ta de 5 årene med retraumatisering for eksempel, eller bypassing, spiritual bypassing, hvor vi bare går i lyset, og det har jeg også lært på min reise, at man må jo ha med skyggen og se på hele bildet. Godt sagt, godt oppsummert. Helt riktig. Virkelig. Og det er også det som jeg gjør i den boken. Det er en arbeidsbok med 8 steg, på en måte, det jeg fikk plass til. Hvor jeg virkelig deler den raskere, lettere veien. Og det er ikke fordi at det må gå raskt, men jeg vil virkelig unngå de tingene som for vanskelig gjør det, og gjør det kanskje til og med verre, ikke sant? Jeg kan jo ikke garantere at når man leser den boken, så unngår man enhver trigger, men metoden mener jeg er temmelig genial. Jeg vet jo ikke hvordan leserne vil oppleve det, men jeg har virkelig prøvd å lage den varm og støttende og lettlest og små avsnitt og pusterom og pauser, og den skal være vakker og god å holde på med liksom, som et arbeid, og kanskje lenge. Fordi det der med yngre deler, for eksempel, brukte jeg selv veldig lang tid på å lære meg. Og det å klare å kjenne når de forskjellige aldersepisodene dukker opp i en, ikke sant? At en litt sen tenåring kan ha masse styrke, men også masse sinne og irritasjon, og bare ikke sant? Og en litt yngre tenåring skjøtte kanskje ned, altså det er jo, jeg har jo møtt noen menn for eksempel, og kvinner, som har det her med å bli litt sånn østers når noe er vanskelig, ikke sant? Bare stenger av. Det kan jo for eksempel være en sånn tidlig tenåring som ikke blir hørt, ikke føler at vedkommende får den plassen de trenger. De har ikke noen voksne som lærer de å kommunisere, altså som er nysgjerrig og utforsker. De får bare beskjed om ting, ikke sant? Jeg hører de utroligste ting. Det er så mange, apropos bypassing, det er så mange tenåringer som får beskjed om å være positive.
glade og fornøyde, og foreldrene blir bare sånn irriterte hvis de lei seg eller sinte eller Hva er det? Altså, er det et tegn på godt foreldreskap, så er det jo at man virkelig får rom til å føle på alle følelser, da. Mulig jeg havna litt på sidesporet her nå. Nei, jeg helt enig med deg, jeg. Fordi jeg tror at følelser beskjeder, og at de der for en grunn. Og det vi gjør å undertrykke dem, og du skrev også en Instagram-post om det å, når noen ser ned på emosjonelle personer, og den traff meg veldig, fordi jeg ekstremt emosjonell, og kanskje følt av og til at jeg blitt stigmatisert, da. Som har vært vondt, at jeg føler at jeg et sånn kaos, at kan hun ikke hold herself together, på en måte. Men så har jeg jo sett styrken i det i de senere årene, og det jo alltid på en måte en fordel og en ulempe, eller det alltid to sider av noe, da. Vi har dualitet i universet, så selvfølgelig om det kommer ut alt for voldsomt, så jo ikke det heldig, men samtidig så det en styrke i det følelsesmessige ved det at for eksempel som sanger har det vært veldig bra, jeg kan forstå meg på andre, og det har jeg fått tilbakemelding på, at folk føler seg hørt, ikke sant, og lyttet til og forstått av meg, fordi at jeg veldig opptatt av mine egne emosjoner, da, og fått et språk rundt det. Så, men det har jo tatt tid, jeg har jo måttet lære meg det, at det noe positivt, da. Og sinne, da? Ja, det jo masse kraft i det. Og jeg tenker at altså sinne har jo ofte med å sette grenser å gjøre, ikke sant? Hvis du ikke får tak i sinnet ditt, så du ikke god på grensesetting, og det kan jeg også kjenne meg igjen i, at det var nok et lite barn der som var veldig mye sinnet egentlig, og at jeg har vært veldig dårlig på grensesetting, og har blitt mye bedre på det også. Og det jo en balanse å finne også det, hvor mye grenser skal du sette? Du skal jo også være litt fleksibel mot andre mennesker. Det har jeg også tenkt på det siste, at jeg har møtt noen som setter så mye grenser at jeg tenker at ok, men det fordrer jo at alle vi andre fleksible rundt deg. Så det en sånn balanse i alt, og det synes jeg litt sånn spennende med livet, da. Det denne balansen som Buddha snakket om. Han var jo ekstrem, han også, inntil han fant den balansen. Det sant. Siddhartha. Ja, det sant. Ja, der sa du noe morsomt, fordi det ikke jeg som har laget den modellen, men det sånn jeg tegner det opp i boken på en måte, at jeg kaller det sunt sinne, det som i midten, som sånn akkurat passe grensesetting, at man faktisk lytter og sann mot seg selv, da, for det det handler om. Og så på den andre siden så det mer utagering. Og de grensene som du snakket om nå, som var sånn, hvor det blir på en måte grenser som alle andre må tilpasse seg, det på en måte ikke sunt sinne for meg. Det grenser mer til den utageringsdelen, at man blir styrende eller kontrollerende, eller, ikke sant, at absolutt, hvis vi her på midten, så vi i en sånn, dette sant for meg, hva synes du om det, ikke sant, eller dette kan jeg være med på, dette kan jeg ikke være med på, ikke sant, at vi hele tiden har en åpen dialog på den måten. Men det så utrolig vanlig med den andre siden igjen, som at man helt fra veldig tidlig, fordi det bare ikke rom for det, det jo sinne som minst sosialt akseptert som følelse, og det helt sjokkerende hvor lite plass det har vært til det i de aller flestes oppvekst. Det ikke plass til det hvis den voksne reagerer med det samme, for det veldig stor forskjell på et barn som sint og en voksen som sint. Den voksen som sint og irritert er veldig skummelt, mens et barn må få lov å være sint, fordi det en helt normal del av hjernen, sånn som den Den har ikke disse regulerende funksjonene, så de barna som kjenner på sterke følelser, de helt avhengige av å ha en voksen som kan ta de inn til seg ofte. Ikke sant? Det skjer veldig fysisk, og regulerer og møter nervesystemet. De må ha det. De klarer ikke å regulere seg selv. Så hvis de bare blir møtt med sånn, gå på rommet, hvor mange av oss er det ikke som har sittet alene på rommet? Skamme seg! Skamme seg! Ja, og her skal vi sitte og deale med kjempevanskelige følelser uten hjelp. Hvis du virkelig har hatt det, og kommer i terapi,
så bruker vi ofte mange, mange måneder på bare å greie å identifisere følelser. For da er svaret sånn, hva merker du, hva kjenner du? Aner ikke, kjenner ikke, vet ikke, klarer ikke. Har ikke fått hjelp til å utforske det her på noen måte, ikke sant? Da blir du helt... Og da er det kjempevanskelig å få kontakt med yngre deler også, ikke sant? For du har sittet alene og dealet med det. Dette er et enormt felt, og jeg har ikke fått lest boken din enda. Den kommer jo ut nå. Jeg gleder meg masse til å lese den. Og jeg hadde bare lyst til å nevne at jeg intervjuet Jon Skau en gang, som snakket om dette om å skamme seg. Og han syntes det var så morsomt, for han satt der som barn, da, og hvordan skal jeg skamme meg? Skal jeg sitte sånn? Skal jeg gjøre sånn? Altså, hvordan skammer man seg egentlig? Han skjønte ikke det med, hvordan skammer jeg meg? Og det gir så mening når voksen sier, nå må du skamme deg. Ok, men hvordan gjør jeg det? Det er faktisk veldig morsomt, for da får man en sånn, det er sånn liten luke som går opp, bare sånn, fordi det er så absurd, da. Skam er jo det som jeg pleier å kalle den laveste følelsesfrekvensen, fordi den har ingen funksjon. Nei. Mens jeg tror at voksne veldig ofte håper at hvis du skammer deg, så skjer det ikke igjen. Men sånn er det ikke. Fordi skam har ingen, den har ikke noe vekstpotensial i det hele tatt. Det eneste som barnet opplever da, er jeg er feil. Det er noe galt med meg. Og det bekrefter jo bare problematikken, så det forsterker jo bare problematikken. Mens dårlig samvittighet, i hvert fall for oss voksne, kan jo ha noe funksjon i form av at «Oi, nå fikk du en ny mulighet å gjøre det litt annerledes neste gang», ikke sant? At vi på en måte kanskje må ta tak i et eller annet. Men skam, så jeg vil si skam er den viktigste indre opplevelsen å avleire i terapi. Det jobber vi med lupe og lykt for å identifisere, og så finne forskjellige måter å avleire, altså fjerne, altså løse opp i den gamle skammen da. Jeg er feil barn, sier ikke, ja, altså litt senere så sier de jeg hater deg, men følelsen er, jeg hater meg selv på en måte, det er noe galt med meg, ikke sant? Hvis jeg har en følelse som ikke blir anerkjent, så vil jeg avvise den følelsen, og så vil jeg bekrefte at det er noe galt med meg. Veldig viktig arbeid du gjør. Vi skal begynne å oppsummere litt, eller avslutte, eller avrunde litt. Hva er den dypeste innsikten du har fått i ditt spirituelle arbeide, eller i arbeidet med deg selv? Det var et lett spørsmål. At, hvis jeg kan bruke noen store ord her nå, at jeg har en essens, en form for kjærlighetskraft som er uberørt av traumer og alt jeg har erfart. Den har blitt bare sterkere og sterkere. Jeg hadde en opplevelse som barn hvor den kom inn i, hva skal vi si, først så oppfattet jeg den på en måte rundt meg, men så kom den inn i meg på en måte, som liten, 7-8 år kanskje. Og så forsvant den på en måte aldri igjen. Men den har jo vært bak skyen. Men den har blitt sterkere og sterkere og sterkere, og gjennom praksis så kan den være der hele tiden, den følelsen av å være essens eller nærvær eller en slags kjærlighetsopplevelse på et vis. Så fint. Og hva er selvkjærlighet for deg? Det er en det er nesten en fysisk følelse basert på det jeg sa i stad. Selvkjærlighet er å, det at jeg kultiverer og på en måte holder hjertet åpent. Fordi da er jeg i det feltet. Det er på en måte både utenfor og innenfor oss, tror jeg, alle. Men når jeg erfarer det og ikke lukker hjertet mitt, så er det bare der. Det er den samme opplevelsen jeg har i dyp meditasjon. Jeg er i meditasjonsopplevelse, hvor kroppen blir litt borte på en måte, og jeg sitter i den det fysiske løser seg litt opp. Det er på en måte egentlig noe som skjer i bevisstheten, da, ikke sant? Men jeg har ikke så mye kontakt med kroppen.
Og så jeg i et sånt slags felt på en måte, og dette jeg har meditert siden jeg var veldig ung, så det den samme opplevelsen hver gang, hvis jeg først får den utvidede bevisstheten da. Og det ligner på kjærlighet. Ingenting av det vi lærer i samfunnet på en måte, men det litt den samme følelsen. Det en slags sånn essens, en nærværsessens da. Som jeg jobber for å hele tiden. Altså, jeg praktiserer mange ting, men det min hovedpraksis. Og hva den dypere meningen med livet fra ditt perspektiv? Friere traumer? Nei da. Bli traumefri? Nei. En dypere mening med livet? Nei, det jo... Hvis jeg skal si litt overfladisk, så det vel å prøve å være et godt menneske, holde sin sti ren og jobbe med seg selv, sånn at man påfører andre minst mulig av egen materie eller egne mønstre eller egne traumer. Men utover det så det samme som jeg nettopp sa, denne essensen på et vis, da, det å prøve å holde seg så nær denne kontakten med hjertet og nesten, ja, så jobbe med det som en kraft på en måte, på innsiden. Fordi det påvirker alle rundt også. Det har en sånn ripple-effekt. Spennende. Tusen takk. Jeg synes dette har vært utrolig inspirerende å høre om og lære mer om traumer. Hvis folk nå har veldig lyst til å jobbe med deg, lære mer, hvor kan de gå og hva kan de gjøre? Jeg har aldri laget en ordentlig hjemmeside. Så jeg får stadig spørsmål om jeg jobber som traumaterapeut på Instagram for eksempel, hvor jeg bruker mye tid på Instagram, og det bare navnet mitt, Anneli Mjoen heter det. Men jeg holder på med en hjemmeside nå, og foreløpig så har jeg ikke hatt behov for å annonsere noen ting. Men jeg jobber som traumaterapeut, det hovedjobben min, så enten på Instagram eller snart på den hjemmesiden. Så da blir det vel via sosiale medier da, at jeg deler det. Jeg har på en måte ikke trengt å annonsere noen ting. Det har vært sånn word to mouth, egentlig, helt siden jeg begynte for mange, mange år siden. Så da det vel foreløpig Instagram og Facebook, hvor jeg bruker mitt eget navn da, hvor man kan ta kontakt og få terapitimer. Man trenger ikke nødvendigvis så mange timer i NARM og disse metodene, for det ganske effektiv terapi for mange. Mange får det bra bedre, i hvert fall, etter bare noen timer. Og så det noen som går jevnlig en gang i måneden, eller ja, litt forskjellig. Og så det boken min da, for det en bruksbok som både passer for deg som ikke har noe særlig erfaring og har jobbet så mye i terapi. Jeg har prøvd å skrive for alle, og for deg som har masse erfaring og kan masse om traumer, for folk som jobber med mennesker, for terapeuter som har lyst til å kanskje få inspirasjon fra hvordan jeg jobber med klienter. Da. Tusen takk for at du kom hit i dag, og masse, masse lykke til med bok og videre traumaarbeid, og jeg sikker på at du kommer til å skape så mye mer i fremtiden også. Du har masse, masse å gjøre, og en utrolig geskjeftig og inspirerende kvinne, så tusen takk for det du gjør. Tusen, tusen takk, ja, Jannicke, og hjertelig takk for at jeg fikk lov å komme hit i dag. Snakke med deg, veldig takknemlig for det.